Vi hadde alt. Det var ikke ett jenterom som ikke hadde plakater av de stygge trynene våre smurt utover veggen. Vi var brødre for alltid. Men det var før alt. Du synger så jævla sterkt. Gikk til helvete. Her han, Norges største popstjerne, Amadeus Guttormsen. Men du, vi må snakke litt om den nye monsterhiten din, Alone. Den handler jo da om deg og broren din. Blir det comeback her? Om det blir comeback? Så hva gjør en skadeskutt løve når han står utenfor dyrehagen han har rømt fra? Lager han mest mulig helvete? Eller kryperen sluker han tilbake til buret sitt? Dere er jo så søte sammen. Superstjerner! Here we go. Jeg får kraftig øre av det her. Er det? Open sesame. Et vindu inn til en rotten sjel. Deus er min. Vet du når det er mitt program, eller?